Da har jeg altså fløyet dronen min oppover dit, så ligger dronen og filmer på gongene. Men du skjøter jeg 3 skudd på 50 centimeter, skal jeg skyte på 25 nå. Det var kjekt å få på 4K-film med droner. Ja. Det ikke noe problem. Og så 50. Tja. Da må vi ta neste steg, så må vi opp på 660. Ja, så flyger vi dronen videre opp. Sånn. Da har jeg funnet gongen på 660. Der har du. Og der henger dronen. Ok. Ah! Rett inn. På film. Den er forresten 30 ganger 30, sant? Ja da. Ja, det kan se ut som jeg skal ut denne. Ja, der vil dronen tilbake også. Ja.